Smidlig kamera, folkens. De snakes, dere! Så han bare tøkker på det, da finner du, vet du. Shit, yes, network, hvis du filmer, du. Dårlig nettverk, get better. Hei, Matt. Skal du se noe på kamera? Ok, og jeg hadde filmer, ja. Bingo. Jeg filmer, jeg. Jo! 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 Skjønne, hva? Ja! Enough is enough! I have had it with these motherfucking snakes on this motherfucking plane! Everybody strap in! Har du sett den parodien? Ja, det er den som er bra. Men, se med det der. Men i helvete er det så bedre driten vanskelig for han å gå ned med den jævla trappa. Se, fy faen, han snudde mitt i driten. Sånn ser det ut på land.